Elektrisk korona. Dette spalta teknologi, skriven og lesen av meg, Per Thorvaldsen. Svigerfar var heldig. Etter at han hadde bygd hytte på Haugastøl, ble Bergensbanen elektrifisert i 1964, slik at kålrøyken fra lokomotiver forsvann. Det var bare én hake. Svigerfar fikk store kraftliner rett framfor hytta. De skulle gi energi til omformeren på Haugastøl stasjon. Energien kom fra Ørteren kraftverk, som ble bygd rett ved siden av hytta, og til alt overmål senket Oslo Energi strandlinja med 30 meter framfor hytta for å få ut enda mer energi. Det neste som råket svigerfar var ei 240 kilowatt kraftline mellom Sima og Dagali. Hun skulle etter planen gå rett over hovedet på han, men ble i siste liten lagd litt lenger sør. Kona mi elsket å høre på knitringer fra disse Bjartmar Gjerdestaurene når vi gikk på ski forbi i sluddvær. Hvorfor knitrer det? Av de et elektrisk sammenbrott ioniserer lufta rundt leidningene. Dette blir kalt korona. I tørt vær trenger en omlag 3 kilovolt per millimeter for å få overslag, men når det fuktig, mindre. Du har sikkert opplevd det samme når du har tatt av deg en ullgenser i mørket og sett lysglimt, lokal korona. I luft resulterer korona i ozon, nitrogenoksid og salpetersyre dersom det vått. Kan det brukes til noe, bortsett fra å gi vakre lyder og lysglimt? Ja, koronaeffekten kan produsere ozon og rense inneluft og røyk fra kålkraftverk. Det bare å ta seg en tur til Jula eller tilsvarende og kjøpe seg en ozongenerator. Da ozon et særs reaktivt stoff, må det lages der og da gjerne ved hjelp av elektrisk sammenbrott som ioniserer lufta og får oksygenmolekyn til å slå seg sammen. Ozon kan fjerne partikler og vond lukt i heimen, men husk at ozon ikke sunt i store doser. Industrielt blir ozongeneratorer brukt til en rekke ting. Ozon viktig for farmasi og kjemisk industri, da det særs reaktivt og kan bryte karbonbindinger for å lage til dømes innhold i medisiner og syntetisk olje. Ozon også nyttig til desinfeksjon. På sykehus blir kledet desinfiserte med ozon. Vann blir også rensket med ozon, ofte i stedet for klor, da ozon har den fordelen at det blir bråtet ned snøgt. La oss se på det siste. I et elektrofilter blir det påført stor likespenning mellom plater og staver. Platene har en avstand på mellom 1 og 18 cm. Når luftstrømmen med partikler går gjennom filteret, sørger koronautladninger for at partiklene en ønsker å bli kvitt, blir ioniserte med elektron fra de negative stavene og dregne mot de positivt ladde platene. Disse platene blir så renset med jevne mellomrom. For å bedre ytinger former en stavene slik at de likner piggtråd, da spisse punkt gir lettere elektrisk sammenbrott med koronautladning som da ioniserer flere partikler. Hvor godt et elektrofilter virker avhengig av 2 ting, nemlig evne partiklene har til å leie strøm og storleiksfordeling. Det partikler med passe evne til å leie strøm, motstand mellom 10 og 10 ohm, som enklest å fjerne med elektrofilter. Dersom partiklene lite leiende, kan en fukte luftstrømmen for å få en fuktig leiende film på partiklene. Dersom partiklene leier strøm godt, det ikke mye et elektrofilter kan gjøre. Da må det velges andre metoder. Elektrofilter spesielt godt egnet for å fjerne små partikler, slike som vanlige i røyk- og forbrenningsprosesser. I oppveksten elsket jeg å være med far min, som var heismontør, på jobb. I heisrommet hørte jeg klapringer av store relé for store strømmer.
Jeg så det mekaniske styresystemet, og jeg kjente den herlige duften av ozon fra elektrisk sammenbrudd i børstene til den elektriske heismaskinen. Heldigvis kan vi kjenne den karakteristiske lukta lenge før det blir farlig. Jeg vet ikke om far min var klar over at elektrisk sammenbrudd fjerner småpartikler fra røyken han alltid hadde i munnvika, men han visste at ozon var tyngre enn luft og de med forsvant ned i hullet til heissjakta.